Langt, langt borte ligger en gammel fornøyelsespark og venter på deg. Den har forandret seg fra hva den en gang var til en drøm. Velkommen til ditt svarteste mareritt. Oppe på en åskam står det et gammelt spøkelseshus og et magisk klokketårn. Det gamle maskineriklokken er hjertet som pumper latter inn i fornøyelsesparken. Den nådeløse klovnen Belzeblob har brutt seg inn i klokketårnet og gjort fornøyelsesparken om til en mørk skygge av sitt tidligere jeg. Den er blitt et ondt rike som bare passer for den ondeste onde og hans følgesmenn. Det er opp til deg å få orden på tingene igjen. Du er Gast, det lille spøkelse som passer på klokketårnet. Du kommer tilbake til parken etter å ha vært borte en dag og finner ut at klokken har stoppet og at parken har forvandlet seg til et mareritt. Du må starte klokken og drive marerittet bort. Klovnen har tatt med seg de onde følgesvennene sine til parken. Jeg er her. Hvis du kan kvitte deg med følgesvennene, vil du bli belønnet med en magisk stjerne. Når du har samlet sammen nok stjerner, kan du ta den siste kjøreturen og møte klovnen. Er du tøff nok til å gjøre slutt på dette marerittet? Bevis det! Kan du hjelpe meg å finne veien hjem? Eller finne et nytt sted jeg kan bo? Kanskje et varmt og pelskledd sted? Skynd deg, vær så snill! En tørr kvist.
elgmarker og små fluer. Jeg pleier å stjele blanke skinnende ting, men ikke si det til noen. Jeg legger dem i redet mitt oppe på taket. Jeg sulten, gi meg mat. Jeg liker frø, jeg liker gresskar, elgmarker og små fluer. Jeg pleier å stjele blanke skinnende ting, men ikke si det til noen. Jeg legger dem i redet mitt oppe på taket. Slim. Jeg sulten, gi meg mat. Jeg liker frø, jeg liker gresskar, elgmarker og små fluer. Jeg pleier å stjele blanke skinnende ting, men ikke si det til noen. Jeg legger dem i redet mitt oppe på taket. Jeg bare en sjel som trenger en kropp for å bli hel. Lås opp lenkene mine og ta meg med deg. Ikke la meg være igjen i dette mørke hullet. Tørr kvist. En brennende gren. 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 Jeg bare en sjel som trenger en kropp for å bli hel. Lås opp lenkene mine og ta meg med deg. Ikke la meg være igjen i dette mørke hullet. En skinnende smaragd. Jeg liker å drikke blod, men jeg kan ikke drikke av spøkelse. Jeg hater hvitløk. Hjelp meg! Jeg liker å drikke blod, men jeg kan ikke drikke av spøkelse. Jeg hater hvitløk. Hjelp meg! Slim. Jeg liker å drikke Slim. Blod, men jeg kan ikke drikke av spøkelse. Jeg hater hvitløk. Hjelp meg! Får lov til å gå forbi nettet mitt uten å ha gitt meg mat. Thank you.
dagens gode gjerning. Gi meg en smaragd eller blomst, så får du en trofast venn. Men sørg for at jeg ikke blir redd, for det skjærende hylet mitt forferdelig. Gi meg nå å drikke først. Ikke kjell meg. Jeg kommer til å nyse før du har fått blunket. Ja, men først og fremst er jeg din gjest, så ikke vær lat. Gi meg masse mat. Et kirsebær. Et eple. Ta mer mat. Et kirsebær. Ta mer mat. Et fett frø. En glasskrukke. En glasskrukke. En glasskrukke. En mark. En mark. Vær kroppen min uten sjel, bare et stort, svart, tomt hull. Få tak i noen med skarpe tennere som kan gnage over dette tauet, så skal du få belønning. Og husk aldri å bruke fysiker her, jeg laget av strå. Et frø. Et frø. En glasskrukke.
en svart rose. Lageret er fullt. Du kan ikke ta med deg flere ting før du har tatt bort en. Blod. Ting, men ikke si det til noen. Jeg legger dem i redet mitt oppe på taket. Jeg liker ting som blinker og skinner. Og det ser ut som du har noen av dem. Jeg holder deg med selskap.
En glasskrukke. En glasskrukke. Skinnende smaragd. Glasskrukke. En krukke med plantegjødsel. Med plantegjødsel. Jeg sa mett at jeg er nødt til å ta en liten lur.
rose. En svart rose. En svart rose. En glasskrokke. En glasskrokke. Loppvinger. Fjær. Vær kroppen min uten sjel, bare et stort, svart, tomt hull. Få tak i noen med skarpe tenner som kan gnage over dette tauet, så skal du få belønning. Og husk aldri å bruke fysiker her, jeg er laget av strå. Vær kroppen min uten sjel, bare et stort, svart, tomt hull. Få tak i noen med skarpe tenner som kan gnage over dette tauet, så skal du få belønning. Og husk aldri å bruke fysiker her, jeg er laget av strå. En svart rose. Vær kroppen min uten sjel, bare et stort, svart, tomt hull. Få tak i noen med skarpe tenner som kan gnage over dette tauet, så skal du få belønning. Og husk aldri å bruke fysiker her, jeg er laget av strå. En hvit lager er fullt. Du kan ikke ta med deg flere ting før du har tatt bort en. Hvitløk.
kapteinen fisk. Kos med og bli servert en full matbolle. Jeg skulle gjerne ha en feit rotte, en stor fugl eller en deilig fisk. Jeg vet at du gjerne vil bli kvitt med, så gi meg det jeg trenger, og så blir ønsket ditt oppfylt. Jeg har sansen for fet fisk, selv om magen fugler jeg lett omgitt. Jeg blir med deg. En glasskrukke. Glasskrukke med vann. Dette stedet skummelt. Kan du høre at det rumler i magen? Jeg ønsker bare å bli kjærtegnet og kost med og bli servert en full matbolle. Jeg skulle gjerne ha en feit rotte, en stor fugl eller... Krukke med vann. Thank you.
liker å gnage på. Thank you.
En hvitløk. En svart rose. Et par flaggermusvinger. Et par fjær. Et par fjær. Glasskrukke, krukke med vann. Thank you.
Ost. Ost. En svart rose. Et par flaggermusvinger. En krukke med vann. En krukke med vann. En vitløk. En vitløk. Et par flaggermusvinger. Et par flaggermusvinger. En svart rose. En svart rose. Et par fjær. Et par fjær. Kroppen min uten sjel, bare et stort, svart, tomt hull. Få tak i noen med skarpe tenner som kan gnage over dette tauet, så skal du få belønning. Og husk aldri å bruke fysikker her. Jeg er laget av strå.
starte den siste kjøreturen. Gå inn i det hemmelige klokkekammeret og kast stjerner på klovnen for å beseire ham. Vær nøye når du sikter. Hvis du ikke treffer med den siste stjernen, taper du alt. Du traff meg. Det er urettferdig. Åh. Du klarte å få fornøyelsesparken tilbake fra den onde klovnen. Nå kan vi få høre latteren fra småbarn igjen. Ingen grunn til å være redd lenger. Du har ordnet opp.